Altså, i forhold til læringsmiljø og undervisningen, så var det jo forbedringer i forhold til relasjoner. Altså, elevene meldte om at de hadde fått bedre relasjon til lærerne. Og da var jo det basert på spørreskjemaer med mange ulike spørsmål som er kategorisert i forhold til det med relasjoner. Både elever og lærere opplevde bedre struktur på undervisningen. Og relasjonene mellom elevene i klassene var blitt bedre. Omfang av mobbing var også redusert, selv om ikke det har noe spesielt fokus på mobbing. Elevene opplevde mindre bråk og uro i undervisningen. Det var jo basert på spørreskjemaundersøkelser, sånn pre-post-design, altså i forkant og på slutten av prosjektet. Når det gjelder samarbeid mellom lærerne, så opplevde jo lærerne at de hadde fått et bedre samarbeid seg imellom, mer forpliktende, og at de dro mer i lik retning. Og de opplevde også å støtte og hjelpe hverandre mer, og så ikke være så alene om problemene. Samarbeid mellom hjem og skole var blitt bedre. Foreldrene opplevde å bli bedre informert, altså mer hensiktsmessig informasjon. Og dialogen mellom hjem og skole generelt opplevde foreldrene bedre. Også mer innflytelse. Hvor kan det komme av? Har du noen tanker om det? Altså, jeg tenker at når man har gjort en god analyse av problemene og får en ny forståelse, så endrer man atferd som voksen på mange ulike områder. Altså, hvis jeg gjennom en sånn analysefase får hjelp til å bli mer obs på hvordan kan dette forstås fra foreldrenes side, altså det at jeg blir mer obs på å sette meg inn i andres perspektiv, og ser at her er det mange ulike faktorer som kan være med på å påvirke dette her, så vil jeg også endre atferd. Det var i en lærergruppe som jeg observerte, hvor de tok opp en sånn sak med et foreldresamarbeid. Det var en lærer som skulle ha hjelp til å forberede en konferansetime i forhold til foreldrepar, hvor det hadde blitt litt anstrengt relasjon. Det vil si de var uenige om hvordan de skulle hjelpe en spesiell elev. Og ved at læreren fikk hjelp til å forstå det mer fra, også fra hvordan kan dette se ut fra foreldrenes side. Altså, hun ble mye mer obs på at jeg må selvfølgelig lytte mer til dem. Skal vi få til et samarbeid, så må jeg på en måte få fram mine begrunnelser og hvor jeg tenker. Men jeg må også få fram deres begrunnelser og syn på saken. Så ved å få en dypere forståelse og fokus på det, så endrer det jo også den atferden. Så jeg tenker i hvert fall at den der analyse og faktisk få blikk for flere perspektiver, nye perspektiver, det bidrar til å endre praksis. Det var også endringer i resultatene i forhold til elevenes sosiale kompetanse. Altså, lærerne i de prosjektskolene vurderte elevenes sosiale kompetanse mer positivt, og det hjalp på området tilpasning til skolens normer, elevenes selvkontroll, selvhevdelse, og det med empati og rettferdighet. Det var positive resultater på alle de områdene. Og også på skolefaglige prestasjoner. Elevene i prosjektskolene presterte bedre i sentrale skolefag, sånn som både norsk, matematikk, engelsk, natur- og miljøfag. Så til tross for at lærerne måtte bruke såpass mye tid av sin arbeidstid til å fokusere på de mer mellom
mellommenneskelige eller mellomliggende forholdene, altså de sosiale kompetanse og så videre, så får de altså bedre skolefaglige prestasjoner. Ja, de får... Er ikke det, altså man skulle tro at det var to ting som ikke helt hang sammen, men det er det altså. Det er to sider av samme sak. De fikk altså, ved å få til et bedre læringsmiljø, så blir det bedre læringsresultater. Du får brukt mer tid til læringsaktiviteter, og da går resultatene opp. Så enkelt. Så det er jo ingen motsetning i det hele tatt. Vi er veldig spent på evalueringen fra de 104 skolene nå, fordi at vi tror jo helt sikkert at her er det store forskjeller på hvordan både enkeltgrupper og skoler har jobbet med modellen. For hvis man ikke er tro mot modellen, så har vi ikke noe garanti for at det virker. Sannsynligvis så virker det ikke. Så det blir spennende.